He's serving them chips and the horse. Vi ser klara att komma fram så. Jeg var ganske usikker da, og derfor jeg ikke så fra. Wow. Inte bara allt är klart. Det var fel. Thank you.
Jeg kunne ikke noe. Eller kunne ikke gjøre noe, bare stå i luften. Chill da, Lidaks og bror. Det var svart det hadde gått. Jeg kjører. Kom. Nei! Svarte. Jeg er ikke god på etter alle andre. Come on. Oh. I keep it going. Så kom med da. Ja. Thanks. Hvor drar han nå? Svarte, vi skal bli sånn fyr. Oi! En rage quit da. Great. Damn, yeah. Whoa. Oh, jeg måtte nyse og til meg for å gå ut. Ah.